Hei og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg vi skulle spille et spill som heter Balloons TD 5HD. Som, jeg vet ikke om det fungerer. Jeg har aldri spilt det før i hvert fall. Og jeg vet ikke hvordan man spiller det engang, men jeg ser at man kunne trykke play. Og så... Coco. Jeg tar new game, ja. Unlock. Hva er det? Ja, samme det. Hvem bryr seg? Pass deg. Og det er kryss. Monkey Lane. Ja, vi tar Monkey Lane. Det ser lettere ut. Easy, medium, hard. Sandbox. Vi tar easy. Og så tar vi trykk play. Uten noe selekte. Men jeg vet ikke hvordan man spiller det en gang. Ok, og trykk på AP. Så trykker man der. Trykk på AP, så trykker du der. Trykker du der. Hæ? What? Der. Hva skjer? Hva skjer? Hæ? Åja, man drar ut apen, ja. Og så setter man der. Der. Stå der. Stille. Din. Apekatt. Apekatt. Kan ikke kjøpe mer aper. Start. Every day. Every day. Ok. Så hva skjer? Ballong. Ballong. Oi. Da sprenger jo alle selv da. Og jeg må tjene penger av det. Åh, nice. Det visste jeg faktisk ikke. Og så har jeg gleder meg til å bli kjent med det spillet. Rank up. Tack shoulder. Ok. Og så der. Boom. Boom. Han kommer ikke til å rekke alt selv da. Derfor trengte han Monkey som skulle hjelpe han. Da plasserer vi en Monkey der. Oi. det spillet er veldig morsomt da. Level up. Dart Monkey. Shoot. Kryss. Så skal man trykke der på nytt. Så. Oi, shit. Shit, det burde jeg ikke ha gjort. Herregud. Det gikk veldig fort. Ok, oi. Jeg kan ta og plassere sånn shooter-ting som jeg fikk. Nice. Nice. Sånn. Start. Oi, oi, fy søren. Herregud, oi, det gikk fort, og... Oi, er det sånn der? Koster 300. Ta og spill der. Spillet er faktisk litt gøy, da. Tull. Sånn, gå fort, fort. Igjen. Ja. Jeg har åpnet til Koando, Ninja. Jeg har åpnet til Koando-fyr. Unnskyld for at jeg lager sånne lyder, men jeg er litt syk, skjønner dere. Og forkjølet. Men, også kan man låse opp flere her. Nice. Jeg skal prøve en donken der. Nei, ikke der. Nei. Kan man flytte på det? Kom an, kom an. Åh. Nå. Ok. Ok. Ser ikke bra ut. Oi. Han kastet bra da. Oi, shit. Det gikk dobbelt så fort. Jeg trenger en sånn pistolmann. Sånn geværmann. Sånn. Åh, faen. Jeg fikk spiker. Crack shooter. Faster shooting. Ok. Så det er 50 runder. Oi. Jeg tenkte vi spiller 20 i dag.
Eller kanskje ikke 20 da, men... Ok, her ser jeg at det spikere. Man kan dra spikere, og så plassere det her. Og så start. Haha. Nesten ingen kan forbi da. Dette ser bra ut. Nesten ingen kan komme forbi da. Spillet ser fint gøy ut da. Oi. Ja! Åh, herregud. Jeg trodde ikke jeg kom til å ta den, ja. Jeg tenker... Hva koster du? Du koster 305. Unnskyld for det som kom hit på skjermen nå. Men jeg har spillet sent på i kveld, så jeg har ikke ladet den. Vi setter sånn den der. Og, oi, hvor ble det av han da? Setter vi en sånn den der. Og så start. Dette gikk tregt. Sånn, det blir litt vanskelig å komme forbi. We have got access cover. Ok. Kan ikke ballongene gå fortere enn det der? Herregud, det høres rart ut. Åh! Er han der bra? Skal vi ta og teste ut ham? Jeg skal plassere den her, så at jeg kan se hva han gjør. Oi, shit! Han er sterk! Herregud, han er sterk! Han er sånn ninja-starting. Jeg liker sånn ninja-ting, så når jeg driver og lager sånn av papir, og driver og kaster rundt omkring, og jeg klarte å treffe noen et par ganger da. Er det 50 runder før vi er ferdig? Jeg lurer på om vi skal bare spille 20 eller 25 runder. Åh, er runden ferdig? Åh, den åpner sånn der, ja. Åh, den plasserer vi her i tilfelle. Nå kan ikke ballongene gå fortere. Det er jeg som ikke vil ha den. Hva koster du? 25. Sånn. Dart Monkey. Nå kaster han sånn rare ting. Men for dere også, jeg liker å spille FIFA 15. Hvis dere ikke har fått med dere, så jeg liker fotball veldig godt. Og jeg synes fotball er veldig bra. Veldig fint sport som man kan ta og spille. Se hvor fort ballongene går da. Shit! Jeg låste opp sånn rar monkey. Men da plasserer vi monkeyen... Da plasserer vi monkeyen der. Der. Det går ikke. Da plasserer vi monkey der. Freeze monkey. Og så tar vi og starter denne runden. Ballongene går fort. Og så låser jeg opp sånn nye monkey display. This is attack range and attack speed. Ok, så det blir fortere. Runde 7. Black and white balance. Ok. Oi, fy søren. Dette går litt tregt. Jeg tenker vi tar 25 runder, og så, eller skal vi ta alle rundene? Nei, 30. Ja, 30 tror jeg nok. Sånn, som kan dere. Dere hører kanskje litt at dere er litt forkjølet. Ok, skal jeg ta og starte den runden, skal vi se hvordan det går. Fort.
så rundene går veldig fort, da. Skal vi se. Vi tar en runde til sånn der. Jeg tror ikke vi trenger å legge på noe. Eller snart så tror jeg vi bare... Men vi har ikke testet ut av monkey-fooden. Da legger den der. Sånn. Start. Start. Åh. Digg. Jeg tenker, skal vi ta alle rundene? Shit, jeg er veldig forskjellig nå. Men, skal vi se. Tror ikke vi bare... Oi, det der gikk veldig fort, da. Veldig fort. Det var like før jeg tappte, da. Sånn, så tar vi en runde til. Oi. Dette kommer ikke til å gå bra. Spiker. Hæ? What? Det kommer bare flere og flere, da. Herregud, og dette ser veldig vanskelig ut. Det begynner å bli veldig vanskelig etter hvert, da. Hvordan kan man stoppe de? Ok. Sånn der. Men, vær så snill, da. Jo! Da plasserer en sånn der i tilfelle kommer for. Oi! Den runden. Den runden. Gå fort. Det blir gøyere fort, og så er det vanskeligere. Oi, tusen. Så dere hvor fort det gikk, eller? Det er sånn der på nytt. Jeg tror jeg har et par spiker som blir sett der. De klarer ikke spiker, de klarer ikke å det. Det er jo laget av metall. Så prøver jeg å sprenge det. Ja. Ok, vi plasserer en til der. En sånn der. Jeg føler meg veldig sliten. Oi, dette gikk for fort. Sånn. Nice! Vi tar alle rundene, vi. Så jeg har ikke noe å gjøre. Men jeg er litt redd for at iPaden min skal gå tom for strøm, så jeg tenker vi fortsetter etter hvert. Men vi... Ja, det er sånn der som du setter, så sprenger de etter noen sekunder. Oi, dette gikk fort. Jeg rører på om de der kommer til å overleve dette. Dette er en sånn fyr til der. Det er sånn metall. Jeg hater de metallgreiene. Det kan hende litt da på grunn av de. Ja! Jeg husker det på forrige episode når jeg lagde sånn Minecraft-video. Da sa jeg at lyden var veldig dårlig. I dag så prøvde jeg å fikse opp i det. Men jeg vet ikke. Jeg lurer på... Bare kommenter hvis dere synes at lyden er fortsatt for dårlig. Så kan jeg prøve å fikse det. Men jeg skrev at jeg spiller på iPaden min. Jeg spiller ikke på PC-en min. Det er ikke like god lyd akkurat her som der. Så håper dere forstår det. Og 33 runder fortsatt. Kom igjen, dette går fort. Sånn, spiker jeg. Og så... Jeg tror på jeg skal sette en sånn der. 3, 2, 1, spreng. Det hjelper ikke. Spiker jeg. Spreng den. Ja! Nei, jeg kan ikke plassere den. Jeg kan ikke plassere han.
Nei. Og jeg rekorder. Nei, men det har ikke jeg lyst til. Jeg rekorder allerede fra før. Sånn. Spiker. Mer spiker. Mer spiker. Mer spiker. Mer spiker. Ikke noe mer? Jo, spiker. Spiker. Start. Nei, en spiker til. Start. Start. Kom igjen. Kom igjen. Dere klarer dere. Ja. Ja. Nice, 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 nice. Dette blir bare bedre og bedre. Spiker. Die. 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 Og jeg kan ikke mer. Jeg har lite penger. Gå fort. Åh, nice. Digg. Åh, jeg skal ønske jeg kan teste ut han der. Åh, han der ser bra ut, men det får vi ikke gjort nå. Jeg tenker en sånn til. Og en sånn. Skal vi se. Start. Oi, det blir nesten umulig for dem å komme forbi, da. Spiker, spiker, trenger spiker, trenger spiker, trenger spiker, trenger spiker. Nei! Nei! Noen av ballongene kom forbi. Ja, men det får du ikke lov til. Skal jeg plassere sånne overalt? Kan vi få se om det kommer forbi nå? Få se da. Ok. Der er en. Og en sånn der. Og så vi legger på en sånn fyr der. Da tror jeg det blir nesten umulig for dem å komme forbi. Åh! Så dere det? Se! Han koster 700. Ja, men da må spare vi til 700. Spiker. Spiker! Og så en bombe der. Bombe der. Oi, shit. Sånn, bombe. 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 Wow! Mange ballonger kommer forbi. Nei, men det får dere ikke lov til, da. Det får dere ikke lov til. Jeg skal få det til å bli umulig for dere å komme forbi. Jeg lover. Jeg sverger. Sånn. Sånn. Mer. Hvor? Der. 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 Sånn, jeg kan ikke kjøpe mer. Skal vi se om det er lett for dere å komme forbi, eller? Prøv å komme forbi, da. Prøv å komme forbi. Noen av dem klarte det. Å, herregud. Runde 40. Det der blir en lang episode, ass. Bombe. 3, 2, 1, bom. Sånn. Bombe. Bom. Jeg låste opp Superman. Superman. Han kom til å redde meg. Superman. Superman. Superman er verdens beste fyr, Superman. Nei, han redda faktisk ikke meg. Jeg tappte på runde 40. Oi, jeg tappte faktisk på runde 40. Ja, men det var faktisk en bra runde. Vi klarte det. Vi klarte 42. Kanskje vi klarer det i neste episode. Hvem vet? Men takk for at du så på. Legg gjerne igjen en tommel opp. Subscribe. Det er helt gratis. Ha det bra.